Men det er jo dyrt å være fattig. Ja, det er veldig dyrt å være fattig. Det er ikke til å... Og litt av grunnen, jeg har alltid egentlig hatt økonomisk sans, men det var en liten stund hvor jeg hadde en dårlig betalt jobb, rett etter jeg gikk ut av militæret. Og da, ikke for å skryte, men jeg har aldri hatt en kasse, men jeg har vært nære på, og jeg har vært sånn der, hvilken regning skal jeg betale? Jeg har gass om nå, ja. Har du ingen kasse nå? Ja, og det skryter jeg litt av. Ja. Det er genialt. Ja. Det er ikke så heftig å skryte det. Jo, det er bra. Hvordan klarte du det? Gassovn. Hæ? En gassovn. Gassovn? Komfyr. Ok. Ja. Plater, gassplater. Men betalte ikke den fordi... Har du ikke penger, eller glemte du? Jo, jeg har det. Er du krangel? Og jeg heter Merke Inkasso. Ja. Nei, jeg skjønte ikke. Heter Merke Inkasso? Nei, nå skjønner jeg ikke hva dere snakker om. Nei, vi skjønner ikke hva du snakker om. Du sa du nevnte at du hadde, ikke skulle ha gassovn. Gassovn? Inkasso. Inkasso? Inkasso? Ja, inkasso. Jeg trodde du sa gassovn. Ja. What? Jeg har lyst til å gjøre det. Ja, det er en strek. Nei. Nå rota han oss bort i en gassovn. Ja, da fikk vi også en liten reise her. Ja. Men jeg trodde du måtte ty til gassovn, skjønner du? Når du fordi du var så fattig, og så sa jeg... Jeg har gassovn. Det jeg skulle fortelle er at jeg har hatt våkenetter. Vent da, jeg skal bare strekke opp. Kan jeg få gjøre det fortelle ferdig nå? Jeg må sjekke om jeg har fått drøpp. Det er sånn man sjekker det. Ja. Det var ikke det. Greit.